Rådhusplassen, fredag den 16. juni, så kan jeg love deg at det blir en heidundrende party. Sant, Espen? Ja, det blir jævla bra. Da kommer du til å få se Holm, Fuentes, Linn og Nilsen kjøre slagere. Ha en fin en. Hei, vi ses på Rådhusplassen 16. juni, og da blir det fest. Vi gleder oss veldig til 16. juni, da skal vi være headliner på VG-lista på Rådhusplassen, og vi skal kjøre mobiltrikset vi kjørte i Oslo Spektrum, der alle sammen skrur på mobilen og vaier den sånn, så at vi får se stjernehimmelen over Rådhusplassen den 16. juni.